som jobber her har ulik faglig bakgrunn, men felles for oss er at vi jobber med familieterapi. Alle mennesker, uansett bakgrunn, vil av og til oppleve utfordringer i tilknytning til familien. Det kan være vanskeligheter i ekteskapet, utfordringer som har med oppdragelse å gjøre, eller konflikter mellom ungdommer og foreldre. Foreldre kan oppleve det utfordrende å oppdra barn i en annen kultur enn den de selv er oppvokst i og kjenner best. Ungdommer kan oppleve at det ikke er lett å kommunisere med foreldre, særlig hvis foreldre ikke er oppvokst i den norske kulturen. Kommunikasjonsproblemer og krangling er slitsomt. Og hvis man også har opplevd en skilsmisse, så kan dette være vanskelig både for menn, kvinner og barn. Vi vil gjerne hjelpe folk slik at de kan få det bedre sammen. Mange vet ikke hva familievernkontoret har å tilby. Bli med meg, så skal jeg fortelle litt mer om det. Alle som jobber her har taushetsplikt. Det vil si at vi ikke har lov til å snakke om din sak til andre. Den første samtalen handler om å bli bedre kjent, og høre hva som bringer deg eller dere hit, og hva som oppleves som vanskelig i relasjon til andre. For eksempel partner, foreldre, sønn, datter eller ekspartner. Det er viktig for oss som jobber her å lytte til dine forventninger og dine ønsker. Dersom vi etter første samtale blir enige om å møtes igjen, setter vi opp en ny avtale. Vi er her for deg og familien din. Du er hjertelig velkommen til å ta kontakt.